Vi skal besøke Trygve Bauge, og han veldig opptatt av å leve lenge. Ja, han vil leve så lenge som mulig, han vil utvide livet så lenge som mulig. Han har faktisk forsøkt ned bestefaren sin i USA. Ja, Han er veldig opptatt av dette med å leve. Vi skal gå og se om vi finner han, og han høres ut på telefonen som han er veldig glad i besøk. Ja, veldig ivrig fyr. Veldig ivrig på telefonen, så nå skal vi se om vi finner han. Koselig. Jeg tror han bor i denne blokken her. Det er ikke det her, da. Vi er litt tidlige, så det kan hende han sitter på do eller noe. Ja, hallo? Hei, er det Trygve? Ja? Du, dette er Bård fra TV Norge. Ja, hei. Jeg ventet ikke dere før klokka 2. Kom opp, men jeg må få på meg pendressen her, så jeg slipper inn om 3 minutter. Ja, det er helt greit. Takk. Hva er dette med fiendress? Oi, det er søndag i dag. Jesus, det tenkte ikke vi på. Vi burde kanskje klare oss litt bedre. Du tror det nå? Jeg tror det ikke. Du tror det. Du kan ikke ha på fine dress bare for det er søndag. Lurer på om det er her. Ikke bank på en. Det kan ikke jeg ta ansvar for. Nei, jeg vet det. Ja, nå har det gått 4 minutter. Ja, men jeg hørte han holder på å romste. Skal vi begynne å avlytte nå? Hva du skal? Hei, stig på. God dag, se der var dassen på. Beklager at jeg lot dere vente et par minutter, men dere var faktisk et kvarter før tiden. Ja, vi var og jeg det. var fortsatt i dusjen, ja. Vi visste jo det var det, ja. Det var ikke meningen å være ufine. Vegard. Ja, som jeg sa da jeg åpnet, så har jeg vært oppe siden klokken 7 og tegnet. Jeg holdt på å tegne forslag til ny stamveiforbindelse mellom Oslo og Bergen. Så jeg har en god del tegninger jeg vil vise dere. Det må du få gjort. Det jeg har foreslått er at man da bygger en lang tunnel mellom Oslo og Bergen, med selvfølgelig altså påkjøringsramper og sånn hver 15 kilometer bortover. Skal vi la oss ta det ett skritt av gangen. Dette her er forslag til hvordan et helt samfunn kan overleve kjernefysisk krig. Hvis man har en veitunnel, et direkte treff av de største atomvåpen. Dessuten, det fine med dette her er at faktisk tunnelen kan jo overleve konvensjonell krigføring. 700-800 meter under havet. Nå kommer altså vi kjerner dette her. Hvis vi der legger en kunstig biosfære, det er yoga, det er isbaring, sånne ting. Ja, altså I utgangspunktet skjønner du hva de har foreslått. Det der kan bygges for 140 milliarder, faktisk. Det er 140 kilometer med alle sidetunneler og ringtunneler pluss hovedtunnelen. Hvor lang tid bruker du på å utrede alt dette her? Altså, hvis toget skal ha noen sjanse i Norge, så må vi gå med det beste. Livsforlengelse som tankesystem, isbading å gjøre, computere, forslag til ny grunnlov. Dette er egentlig badet, men som du ser her har jeg alle de overskyttende permene som jeg ikke har plass til ellers. Sivilforsvarsanlegg og permer, nedfrysning å gjøre. Men først må du fortelle hva det er med bestefaren din, nedfrysning. Ja, altså, da han døde i 89, så fikk vi mulighet til å fryse han ned, ikke sant? Det gjorde vi, så han er nedfrosset i USA. Så, han ville det selv da? Han visste ikke om det. Det var min beslutning. Ok. Ikke sant? Så, Ja, det er ganske kostbart å fryse ned folk. I utgangspunktet det billigste du kan få i dag er for $28 000. Skal du fryses? Jeg skal nedfryses, ja. Har du bestilt? Har du planlagt? Ja, altså jeg har jo vært med i nedfrysningsmiljøet nå i 30 år, ikke sant? Så det har hele tiden siden begynnelsen vært min plan. Men selvfølgelig, jeg ønsker å utsette det lengst mulig. Det er ikke sånn at det er prioriteten. Det er liksom skal du indusere din egen død når du merker at det? Nei. Jeg er så glad i livet at jeg ønsker å holde meg i livet lengst mulig. Altså for nedfrysning bare være noe man faller tilbake på når alt annet har slått feil. Ja. Vær så god, vi får begynne på snackstable da. Ja. Her er det mye godt. Hva er dette for noe? Gresskarfrø, og det er solsikkefrø lenger nede her. Her har vi økologisk sjokolade. Nei. Jo, økologisk. Hva du lager det av? Nei, vi kjøper det. Vi har et innkjøpslag, 3-4 familier som har stått oss sammen og kjøper inn angro økologisk mat. Dette er økologisk muffins. Hva smaker det også? Det er økologiske svisker.
Pleier du å by på økologiske svisker når folk kommer på besøk? Alt sammen her var økologisk. Det er økologisk mais, økologisk knekkebrød, økologisk olivenolje, økologisk sjokolade, og så er det da ferdigpressete økologiske safter i de 3-4 kassene under her. Det går veldig fort. Du gjør alt veldig fort. Alt fort? Ja, du er effektiv. Ja, går i 100, vet du. Du, det er taket ditt. Det er insekter, for når man driver økologisk, så kommer det med mark, og det kommer med fluer, og det kommer med insekter. Ja. Som jeg da har kverka. Derfor ser du det. Jeg rakk ikke å vaske det før dere kom. Nei, det går greit. Så det er ledd i økologiprosessen Ja, din? dessverre. Man får alt mulig rart som kryper. Hvor lenge siden er det du har tatt taket her, da? Ja. For å si det slik, jeg rakk å ta disse før dere kom. Ja, ok. Hvis alle skal bli 150 år sånn som du vil, Ja, men det er... så er det jo ikke plass til oss. Jo, det er... I Oslo-Bergen-tunnelen? Nei. Vet du hva? Hvis folk lever lenger, så vil de mest sannsynlig vente med å få barn. Det er ikke noe som blir påbudt med staten. Det sier jo det at når folk lever lenger, så velger de selv å vente lenger med å få barn. Det blir ikke så viktig panisk at de må få det i 20-årsalderen. Hvis du kan fortsatt få barn i 60-årsalderen. Skal du lage saft? Ja, skal lage saft. Ja. Så derfor... Ikke meningen å avbryte. Men jeg sier at det er massevis av innvendinger. Men i stedet for hver innvending er ikke en grunn til ikke å prøve å forlenge livet. Men kommer vi til å rekke det i din tid? Vel, vi kommer til å rekke ganske mye i min tid. Vi har rukket ganske mye. Da jeg startet først å Slår du den av igjen for Ja, å fordi jeg snakke? skal svare, nettopp. Ja, det må jo det. Det vi har oppnådd i min tid, er jo at vi har nå blitt i stand til å klone. Det kunne vi ikke når jeg begynte å snakke om livsforlengelse for 20-30 år siden. Nei. Da jeg var barn, så var vi jo ikke i stand til å overleve kjernefysisk krig. Nå er vi det, med ganske enkle grep, for veitunnelene er allerede bygget. Vi har faktisk nok veitunneler til å verne hele befolkningen. Altså hvert år i Norge så bygges det jo massevis av ting, ikke sant? Man bygger hoteller, man bygger regionalsentre, man bygger kjøpesentre, man bygger hus, man bygger blokker. Hvis man begynte å bygge noe av dette... Vi forstår det. Bare si den setningen. Hvis man begynte å bygge noe av de kjøpesentrene, hotellene og høyhusene og alt det som man likevel bygger hvert år i Norge, hvis man begynte å legge noe av dette opp mot våre tunnelportaler, så ville man jo allerede ha infrastrukturen på plass i nærheten av tunnelen, og det er mye lettere å overleve. Saft. Ja. Ja, den der. Der. Skal vi prøve å ha litt salat oppi? Jeg holder med halvt glass, tenker Ja, jeg. vel. Såpass. Det var en ny opplevelse for deg, dette her. Bottoms up. Ok. Høy. Hei. Jesus. Og det er liksom så ikke godt i det hele tatt, på en måte. Deg om det. Og så får jeg sånn her... Men det har litt med den lunkne... Altså, man kan jo kjøle det ned litt igjen, da. Nei, man. Synes du det er bedre kaldt enn når det er lunkent? Jeg har jo nå laget saft siden tidlig på 70-tallet, så jeg er jo vant til det. Ja. Så jeg er altså Men milevidt hvis du- foran dere når det gjelder altså, å utvikle smaken for det, ikke sant? Når du kjøler ned frukten på forhånd, da blir den vel kanskje litt kaldere. Ja, man kan jo ha isbiter oppi samtidig med, eller sånn innimellom grønnsakene eller fruktene også. Du får sånn her. Vet du hva det er for noe? Hva da? Du får sånn her. Jeg forstår skjelvingen. Du har et saftunderskudd da, vet du. Vi må... Men en ting jeg har lurt på, og det er at du har et piano. Spiller du piano? Nei, jeg synger litt, men jeg vil ikke begi meg ut på å synge her for dere nå. Oh, when the saints come marching in, oh, when the saints come marching in, oh, I want to be in that number, when the saints come marching in. Vi må videre, for vi skal rekke et fly, et sånn gammeldags som flyr opp på luften. Det er sånn. Dere må tilbake til Bergen i kveld? Ja. Vi gleder oss til den gangen vi kan fly 1600 meter under havflaten med en bil. Nei, altså, jeg ville foreslå 800 meter. Men jeg skal takke for meg, og da kan ikke du legge frem en helt ny samferdselsplan. Neida,
Lenger ned man går, det varmere blir det. Den tunnelen de bygger under Gotthard nå, som er en togtunnel på 6 mil, der er de så dypt nede at de har 45 varmegrader. De er under 2000 meter fjell, da. Enkle steder. Tusen takk for oss. Da må man ha avkjøling. Du må ha avkjøling, Man må bruke vannavkjøling. Øyvind, nå må du si ha det. Ja, det er bra. Takk for oss, da. Enormt interessant å høre på greiene, altså. Fy flate. De har ikke spurt om definisjonen på lykke. Nei. Nei. Hva er definisjonen på lykke? Det har jeg. Lykke er når det er samsvar mellom ønsker, viljer og handling. Da er du ikke splid med deg selv. Da spiller det ingen rolle om du er mot hele verden, eller om hele verden er mot deg. For du kjemper ikke mot deg selv. Og det er forutsetning for å være lykkelig, er at man må i hvert fall være enig med seg selv om det man gjør. Ok. Så det er mer man kan ta i betraktning, og dette er viktig, det er mer man kan ta i betraktning. Jeg må hente sko, før jeg kan komme ut. Men la oss ta den definisjonen først. Ja. Det er mer man kan ta i betraktning av sin fortid, sin nåtid og sin fremtid, og fremdeles ikke ha noen konflikt mellom det man ønsker, det man vil og det man gjør, det lykkeligere er man. Så hvis du kan ta mest mulig av din fortid, nåtid og fremtid i betraktning, og da er du mest lykkelig. Hele døgnet går med til å skrive det. Du går løs på en oppgave og greier å løse den. Feil etasje. Og da strømmer den gjennom kroppen som en feiring som kommer innenfra. Økt muskeltone, altså en slags, som da er en ekte form for lykke. Ja, vi må rekke et fly, vi, Trygve. Ja, da får du ha det bra. Hyggelig at dere kom. Tusen hjertelig. Ok, dette er gress. Og det føler jeg at jeg har nettopp spist nå. Smakte den deilige økologiske saften. For den deilige økologiske mannen. Den energien, syke overraskelsen med at han har en stamvei på lur. Som han sittet oppe siden klokken 7 og planlagt en atomsikker stamvei. Han bare tenker på ting, og så bare går det. Jeg synes vi bare skal være litt stille nå. Ja, det er Kjenne helt litt på stillheten. enig. Og bare nyte det. I nullpunktet.